fundamental teknikk for ledende uppercut. Vi skal se litt på det. Og først og fremst, en ting som veldig mange gjør feil når det kommer til uppercuts, at de lader opp med armer. Så de legger armene i her for å generere mer reisevei til målet de skal slå. Ergo, de får mer kraft, men de åpner seg selv veldig mye opp på siden for å bli slått. Så når man står i en guard sånn som det her, og man slipper ned armene veldig langt, så tar det veldig lang tid før armene kommer tilbake, og da vil åpne muligheten for en motstander, en sparringspartner, å finne veier å kontra oss på. Så da vi skal tenke på først og fremst når vi kaster uppercutten i forhold til denne feilen, det da at hendene må være med ned. Så for at hendene skal bli med ned, så må vi senke oss. Jeg har et hode her, la oss se for en rød prikk her sånn cirka, og jeg vil komme under den røde prikken når jeg slår. Jeg kan utnytte muligheten av å slippe handa mi ned, eller jeg kan være smartere og jeg kan senke meg ned i det. Nå er hendene fortsatt i garden min, og nå kan jeg bruke kraften fra den foten her og den foten her, og vridningen i kroppen min, til å komme opp med uppercutten. Det vil redusere risikoen betraktelig, og det vil også øke kraften betraktelig i uppercutten. Så når vi starter her i en fin standard boksegard, så skal vi sette vekten over på den fremste foten, så vi legger en del vekt på det fremre låret her. Det gjør at vi bøyer oss ned. Samtidig så kjører vi hoftene eller ryggen litt fremover. Så jeg er her, jeg knekker ned, jeg kjører hofta og ryggen litt fremover, og jeg er nå i en stilling der jeg har guard. Herifra så begynner jeg å vri den hofta her mot kamera. Og ifra den bevegelsen så vil jeg også løfte opp ryggen og kjøre ut armene mi bittelitt. Så min fremre fot vil ofte jobbe litt på tærne, for vi skaper enda mer kraft med å på en måte jobbe opp hæren i slaget, i stedet for å bare stå stødig. Så kan vi få med enda en liten sånn sprett med å få opp tærne, og da får vi enda bedre vridning i hofta, og da vil vi få uppercutten rett opp, i stedet for at vi kaster den på skrå, sånn som veldig mange gjør. Så vi starter i garden her, vi senker oss ned på den fremre foten, en liten knekk i ryggen. Herifra legger vekta på tærne og kommer oss opp igjen med lår, legga, hofte, går fram og roterer. Her. Vi ser at vi får en strak linje, sånn at hvis en person har en guard, så vi kommer oss imellom den garden og ikke skråer den inn, sånn at vi har truffet garden. Så igjen, vi er her, legger vekta over. Uppercut. Legg vekta over. Uppercut. Prøv å aldri senke hendene ned. Det litt av de fundamentale egenskapene for leading uppercut.